Skal vi danse er jo bare så vidt i gang, men allerede så har Nate og hans vakre dansepartner Helene rukket å få ganske mye oppmerksomhet, både på godt og vondt. For ikke bare er de forhåndsfavoritter hos bettingselskapene. Nei, de har også måttet deale med rasismekommentarer, noe det er helt sykt at vi fortsatt snakker om i 2020. Det har jo også blitt spekulert i om dette er årets Skal vi dansepar, og det måtte vi selvfølgelig høre med dem om. Hva slags forhold er det dere har fått til hverandre gjennom disse ukene og dansa? Helt platonisk forhold. Det er akkurat det vi har. Gode partner, nei da. Det er fantastisk kjemi, så det er jo ikke, det er jo, det går ikke an å skjule god kjemi, ikke sant? Så det er jo det, det, er jo det folk ser. Men om det blir noe annet av det, det får tiden vise. Vi har blitt veldig nærmere close, liksom. Ja, nå ser jeg overskriften allerede. Man blir jo close, absolutt. Nei, jeg tenker ikke så mye på det egentlig. Vi bare koser oss med dansingen.